Hei, du, nå tenkte jeg at jeg skulle gå gjennom litt broderisting, og den aller første vi skal gå gjennom er den blomsten som er inni fjellrosa. Som du ser av den votten her, så har den et litt sånn, det var også tanken, et litt sånn delikat uttrykk, litt sånn sart vårfarve uttrykk. Den rosa fargen jeg har brukt i den oppskriften her, er muligens bittelitt grann lys, men jeg hadde ikke noe mørkere, så jeg fikk ikke bytta. Jeg har jo ikke tid til å vente på noe som helst, så da strikket vi den i de fargene som jeg hadde valgt ut. Borten og kassett. At det var litt i likeste laget, men jeg ble litt revet med den her en kort periode. la oss gå løs på disse blomstene. Blir sydd med det de kaller løkkesting. Jeg er ingen ekspert på brodering, men jeg har noe kontroll på det vi skal bruke her. Og de løkkestingene blir også kalt milfleur, for de som er litt mer hjulpet av seg. De tenkte jeg å sy på, de er jeg ferdig med foran, og så skal jeg sy de på bak. Så nå tenkte jeg at jeg skulle vise deg hvordan du gjør det. Det du gjør er at du går inn i, skal vi se, innenfra, og så går du, finner du frem til den midterste maska i den, fordi den er jo 3x3. Den midterste maska i den firkanten i blomsten i fjellrosa, den går du jo oppi. Sånn. Og så har du den tråden lang nok til at du kan holde den fast uten at du på en måte strammer den. Skal vi se. Sånn. Så skal vi lage den første løkka. Det du gjør er at du legger tråden sånn som den skal være, bare litt større på en måte, og så går du ned på samme sted som du kom opp. Så går du bort, og det jeg har gjort på disse her, er at jeg går helt bort i den hjørnemaska som er utenfor firkanten. Fordi at du har den firkanten som er med farge, som er i mønsterfarge, og så har du de tre hvite, og så er det en rosa der. Og jeg går da ned der hvor jeg kom opp, så går jeg opp igjen i den rosa maska. Midt i den rosa hjørnemaska der borte. Så strammer du til. Det du må være obs på nå er at du ikke strammer for mye. Hvis du strammer for mye, så blir det bare en rett strek. Noe av ideen er at den skal være avrundet. Sånn som denne her. Når du er ferdig med det, så går du ned igjen. Og du kan godt gå ned igjen i samme, men gjerne en lenger bort. Ser du det? Kom opp der, og så går du ned igjen. Så går du tilbake, se nå, når du har gått ned, så går du tilbake, og så kommer du opp igjen i den samme masken som du gikk ned første gangen. Det her, og så strammer du til. Ser du det? Sånn, nå sitter den. Og så er de her da, har jeg passet på å holde de løse. Den midtmasken er her, det er her alt skjer. Når du strikker, når du syr de blomstene, så er det her alt skjer. Da skal vi lage en på den andre siden. Da går vi ned igjen der vi kom opp ifra, og så går vi bort til hjørnemasken. Det er sånn. Sånn. Strammer, akkurat passe. Så går vi ned. Så går du opp igjen i midten. Ser du det? Så her, hjørnemasken, ned i hjørnemasken. Opp igjen i midten. Nei, nå gjør jeg feil. Ser du? Smart. Da har du sett det jo. Da gjør jeg feil. Jeg har bare hoppet over et steg. En gang til. Rundt.
Ned igjen i midten. Opp i hjørnemasken. Nå blir det riktig. Der. Sånn. Ned. Og opp igjen. Sånn. Og så var det den siste. Ned igjen i midten. Opp i hjørnemasken. Ned. Og opp igjen. Sånn. Sånn. Så, når jeg er ferdig med det, så tar jeg en... Går jeg ned igjen på hver side av den masken som er i midten. Og så gjør jeg sånn. Så må du stoppe tråden, selvfølgelig. Sånn. Så er den ferdig. Og hvis du nå ser på den siden her, så har jeg sydd en liten hvit perle inni midten på de der. Perlene har jeg ikke tenkt. Perlene har jeg sydd i på forsiden. Og de har jeg sydd inni midten av de i rosene, og så har jeg sydd de inni midtmasken på disse små flytende rosene. Og de kommer jeg ikke til å sy på baksiden, og det er fordi at å ha perler på innsiden når du tar tak i ting, det kommer bare til å irritere. Ok? Lykke til!